am happy to be first time as apostolic nuncio here in Norway to celebrate this national day here with the population of Norway. I convey to His Majesty and all the people of Norway the best wishes of the Holy Father Pope Francis. Best wishes to all. Kjære troende, jeg er takknemlig for anledningen til å henvende meg dere på den 17. mai, og vi feirer Norges grunnlov, de rettigheter som norsk lov alltid har gitt landets innbyggere og dem som bor her. Jeg feirer messen i dag med særskilt bønn for vår konge og hans helbred, for hans hus, for storting og regjering, og for våre domstoler. De garanterer at disse rettighetene blir ivaretatt, gjennomtenkt og lagt ut på ny. Jeg ber også for den solidaritet Norge viser med de fattige land, også dem som kjemper for sin selvstendighet som Ukraina. La oss be. Evige allmektige Gud, du som ordner alle ting efter din underfulle plan, lytt i nåde til vår bønn for vårt fedreland. Ta i din varetekt hele vårt folk og våre landsmenn alle vegne, ved konge og hans hus, stortinget, kongens råd og alle som har myndighet for deg iblant oss. La frihet og fred, enighet og rettferd råde i vårt land. Ved vår Herre Jesus Kristus, din Sønn, som med deg lever og råder i den hellige ånds enhet, Gud fra evighet til evighet. Amen. Hellige Olav, be for oss. Alle Norges kjente og ukjente hellige, be for oss. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen.